Den tykke skogen gjorde det vanskelig for mennene å se hvor de gikk hen. De hadde ikke sett lys i skråningen på flere timer nå. Mennene begynte å bli sultne og utålmodige. Dette her er nesten halvparten så fælt som helvetesuka i forsvaret. Dere, nå kan vi snart legge mørke i hjelsing. Nei, ta så kutt ut da. Altså, jeg er sikker på at hvis vi hadde vært den finske trenspåklubben, så hadde vi vært fremme for lengst. Er vi fremme snart? Ikke langt igjen nå. Det sa du for en halvtime siden også. Jeg vil ha pause og mat! Gulltopp, kanskje du har noen tips til hva vi kan spise her ute i skogen? Vel, det lønner seg å finne noe som er lite og forsvarsløst. Hva skulle det vært? Gutta, ser dere på meg? Jeg har da ikke noe mat. Hei gutta, hva sier ingen noen ting? Det 5 timer siden jeg spiste en solsidsbolle på flyplassen i Tromsø. Ketil, du får kikker en appelsinstart, jeg lover! Det er noe bak deg, Ketil! Å, men jeg går ikke på den! Jeg mener det er noe bak deg, se! Og da så Ketil et riktig palass av en hytte. Minst 5 etasjer høy, flere 1000 kvadratmeter flateareal. Akkurat like der borte. Jeg har vært i forsvaret. Men det er den største hytta jeg noensinne har sett. Større, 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 større. Dere kom alle sammen! Og hytta var ulåst, og de gikk inn. Men som dere så på starten her, så tar det ganske lang tid når man går innom sånn en og en. Så vi hopper til det, at de var inne i hytta. Og der... Der inne så var det både lyst og varmt. Se! Feltrasjoner! Appelsiner! Og Kvikk-lunsj! Vent! Hva om det bor noen her? 3 bjørner, kanskje? Vi må spørre om lov før vi tar noe av maten. Gulltopp, vi er 70 mann. Altså, hvem kommer til å kødde med oss? Jeg foreslår at vi tar en skikkelig mandig sang. For som bestemor sa, der hvor det er et stort gullareal, så må man jo selvfølgelig spille litt og synge litt.